Alright, så hei så folkens, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn er Norvin, eller Fredrik, og i dag så er den 24. desember, det er julaften. Først og fremst så vil jeg ønske alle sammen en riktig god jul, og håper virkelig at du feirer sammen med familie. Kanskje venner også, hvis du har det. Jeg har ikke det. Nei, men uansett, det er for å håpe dere har en riktig god dag og en riktig god jul, og så... ses vi snart også med en liten video, helt chat. Så, Gomme HD har lagt inn en ny game mod inn på serveren sin som heter Christmas, et eller annet. Det heter Christmas Shopping, tror jeg. Det er i alle fall det noe sånn. Du skal i alle fall, du driver en egen butikk, og så skal du crafte mange ting, og så skal du servere dine kunder med andre ord. Så det jeg tenker da, det var faktisk ikke så veldig mange som spilte. Her har vi en som er litt full. Skal vi se nå, ta rua da. Rød farge, dem også, skal vi se da. Click here to disable the music in this, ok. En musikk og sånn der. De har også fått oppdatert lobbyen sin nå, så den er jo litt sånn julaktig, med et veldig kult og fint juletre. Sånn der skulle vi ha på Zoom, vet du. Et veldig fint tre, altså. Det var det. Et veldig fint tre. Men skal vi se her nå, nå starter det. Nå er det cirka en halv minutt igjen til vi starter. Og hele... gamet her, eller game-moden da, eller spillmodusen, det handler egentlig om at vi skal servere, vi skal crafte ting, og så skal vi gi dem til kundene som da kommer, og så har vi da en liten tidsfrist på oss på å lage det her. Så det kan jo bli litt spennende. Jeg har spilt her en gang før, jeg vet ikke om det går an til å sjekke noen statics eller noen sånn shopping case, vet du. Jeg vet ikke om det går an til å sjekke noen statics, men... i alle fall, så kan du også åpne her for at det kommer flere kunder, og da går det fortere. Ok, det skal vi se her nå. Vi har en del her ting, det vi kan crafte med. Jeg skal ta ut en halv stack av det, en halv stack av det, og en halv stack av det. Så da får vi, skal vi se, da får vi akkurat, ja, vi får litt, en del mineraler. For eksempel den her, han trenger en pressure plate. Ok, da lager vi det. Så derfor lager vi det, går bort til han, og så gir vi igjen en pressure plate. Og der lager jeg en. Han der trenger en... hva er en dispenser her? Det var en dispenser. Ok, så en dispenser, det lager jeg med string. Og så lager jeg det med en del sticks. Og da må jeg lage det. Sånn, der. Og så må jeg også ha litt cobblestone, og så må jeg ha litt redstone. Plasserer jeg det her, og så går vi det rundt der. Og da har vi en dispenser. Herlig! Skal vi se nå. Det er en dropper jeg skal ha. Det er en dropper jeg skal ha. Ok. Så hvordan lager jeg da dropperen? Den lager jeg, ok, uten en bue. Ok, det går fint. Det går fint. Sånn. Der har jeg dropperen. Så skal vi se hva blir neste han skal ha. Dette skal jeg vel ha. Han skal dispenser, og da hadde jeg hatt sin intro min. Så derfor gikk det galt fort. Og han der skulle ha en repeater. Det lager jeg sånn der da. Det husker jeg. Og da må vi smelte opp litt cobblestone. Sånn, så må vi vente på det. Vi må også lage to redstone torches, så mens vi venter på det. Så skiter jeg helt hva han bak her skal. Men vi har i alle fall tre emeralds, og han der, han tidsvis... ok, jeg vet ikke om vi klarer her da. Jeg tror ikke vi klarer, jeg tror vi faktisk må droppe han der. Så må vi fokusere heller på han bak, sånn han har hatt et halvt minutt igjen. Så det er jo liksom et kjøpesenter her da. Han har trengt noen leather boots. Da kan vi også lage det. Det er ikke veldig vanskelig. Sånn. Der. Så må vi gi det til han. Da har vi fire emeralds. Og så trenger vi en båt. Det er enkelt å lage, vet du. Og der har jeg laget en kolon. Og der har vi 10 emeralds. Da kan vi åpne en ny luke her. Sånn at vi kan få mer spillere til å komme og kjøpe. Eller kunder til å komme og kjøpe mer fra butikken min. Så nå skjer noe. Nå strømmer jeg på med folk. Kan jeg vel ha et træsverd? Det kan jeg enkelt lage sånn som det her. Så vi stekker du opp sånn der da, gjør vi egentlig. Så nå har vi to allerede, og det kommer da. Det samme som kunder, underveis. Og det her er, det er vanlig stikkepisten, nei, vanlig pisten. Det, jeg var nødt til å lage det, sånn. Skal vi se, det er sånn du lager det, vet du, sånn og sånn. Der vet du, herlig, en pisten. Og så har luringen der skal ha en fiskestang. Det kan vi også enkelt lage. Det lager vi vel ikke med ledder, nei, men det lager vi med string. Sånn som det her. Der. Sånn, og så må vi ha en redstone. Skal vi se, var det sånn lamp? Ok. Da trenger vi også en glowstone. Det som det er. Sånn, og så trenger vi den rundt.
Der, vet du. Sånn. Så her, nå går det virkelig, nå går det bedre altså. Lager jeg den, og så tar jeg og gir deg den der. Vær så god, nå åpner jeg TNT. Item frame og en hjelm. Item frame lager vi så enkelt som en sånn her, og så en hjelm av leather. Der, nå begynner det å bli veldig fullt i inventoren mitt også. Begynner det faktisk å bli veldig fullt der også. Skal vi se noe sånn. Der, og så må vi lage en seng. Har vi noe bull egentlig? Da må vi lage den med strings. Da lager vi sånn. Og så lager vi senga her. Hva mer nå? Ok, det er stikk. Det har vi i inventoren, så det kan vi bare gi ut til den med en gang egentlig. Så det er ikke noe problem. Det kan vi bare få med en gang. Leder tunika. Og så trenger vi sånn her. Rekker vi det der da? Vi har ikke... vi rekker ikke her så, dessverre. Da får ikke du... Så har ikke nok... Nei, vi har ikke nok leder. Hva er det for noe? Vi har ikke nok leder. Det må vi ha, det må vi ha, det må vi ha. Der. Sånn. Åh. Herregud, kom igjen. Åh, jeg føler litt den i plassen også, jeg føler litt presset. Kanskje sånn her folk føler vi liksom når de har skikkelig stort julepress på oss, da. Skal vi se, jeg kan plass til tre stykker. Trenger ikke så veldig mange av dem, egentlig. Jeg trenger en båt og en sånn luring som det der. Herregud. Det var en båt den jeg skulle ha av denne luringen der. 14. Åh, shit. 14. Shit. 13, 9, 8. Han skal ha et brød. Da mistet vi han der. Det var litt kjipt at vi egentlig gjorde, for det var ikke helt meningen. Søren, hva var han jeg skulle ha? Han skulle ha sånn, ok. Han skulle ha boots. Ok, da får du det her. Vær så god. Da får du det der. Der har du det. Har vi noe vete egentlig? Det har vi der. Supert. Har du i overalt her, så det er jo dritbra. Emerald. Tripwire hook. Hvordan lager jeg en tripwire hook, du? Hvordan lager jeg den? Det lager jeg sånn, ok. Jeg er jo helt nuber her, vet du. Helt nub. Sånn kanskje, sånn vet du. Ja da, du skal få. Vær så god. Så nå er det ikke så veldig mye tid igjen for alle sammen å kjøpe ting, dessverre. Så da skal du få lov til å få døra di, så du kan kose deg virkelig hjemme i kveld, skal du si. Diamant armoret. Vær så god. Sånn. Det skal du få. Der. Og så... Item frame. Shit. Det må vi lage. Vi trenger litt mer av... Vi trenger litt mer sticks. Da vil vi lage item frame-en. Der. Og så kommer vi som bo. Vi trenger også sverd. Sverd til å beskytte mot monstrene på julaften. Det er lurt å ha. Det skal vi få med en gang. Det er første pri, i hvert fall for meg. Og så må vi ha cobblestone fence. Har han opp til det? Der er det. Der. Sånn. En og mer kan lage. 3, 2, 1. Nei! Og hvem var som vant? Cellocrafter vant. Hvor mange poeng fikk jeg da? Fikk jeg 52 poeng, kanskje? Hvor står jeg på denne lista da? Jeg ville vite 52, han fikk 56. Åja, sant, jeg har jo ikke... Jeg heter noe annet, da. Det jeg som er core argument. Det er sant, ja. Det er jeg som er core argument. For jeg har jo sånn... Jeg er sånn automatisk nickname, er sant, ja. Så det er jeg som er core argument, ikke Noravind. Sant, ja, for jeg er sånn... Ok, 52 i hvert fall, men det er jo... Herregud, det er jo mye, da. Herregud, det var noen bak. Altså, jeg kunne gjort det bedre. Men da må tempoet mitt liksom være sånn, kjapp, og det var ikke helt, jeg vil egentlig bare liksom fokusere på å ha det artig og sånn. Men det var jo koselig, det var jo veldig koselig og veldig artig å spille i alle fall. Det var det, synes jeg. Så da, folkens, gjenstår meg for å si tusen hjertelig takk for å se på den julespesialen her, på en måte. Det fant jeg på noe bedre julespesial i skjengen, egentlig. Men jeg må si tusen hjertelig takk for å se på den her. Jeg håper virkelig at dere får kose dere i kveld. Dere får ta og legge en tommel opp, dere får ta og kommentere. Så får dere ta og abonner, og så kommer det flere spennende videoer. Og har fått et nytt skrekkspill på lørdagen. Så jeg håper virkelig at du følger med på det. Så snakkes vi til en senere anledning. Ha en flott dag, folkens. Ha det bra. The snowbird, when he went to the one Chicago, see when the morning, not a da da da, when he get old.